Og med det så gir han oss nettopp denne store gaven vi feirer i dag. Han gir seg selv og fortsetter å gi seg selv. Hver gang vi kommer sammen for å feire messen, for å gjøre dette til minne. Verbet i setningen gjør minner oss også om noe verdifullt. Og det er at nattverden ikke bare skal feires inni kirkene våre, men at den skal gjøres, at den skal leves. Og når vi gjør nattverden, når vi lever nattverden, ja, så bringer vi også Jesus ut av kirkene våre, ut i gatene, Det er en tradisjonell fest i kirken, hvor vi takker Gud for den store gaven han har gitt oss i nattverden, at han alltid er med oss. Og det har på en måte vært hjerteslaget i kirkens liv helt fra de første årene etter Kristi død og oppstandelse. Og i en menighet som vår, som er såpass sammensatt, så er det fint å minne oss selv på at det er det vi kommer sammen om hver eneste søndag. Uansett om vi feirer messen på det ene eller andre språket, så mottar vi den samme Kristus. Og han gjør oss til ett på en veldig konkret måte, og det synliggjør vi med denne Corpus Christi-feiringen. Og så minner vi oss selv også om at nattverden ikke bare er noe vi skal motta, men noe vi skal gjøre. Målet er ikke at vi skal kose oss med Jesus i kirken og ha det hyggelig der, det skal vi også, men vi skal også bære ham ut og vitne om ham. Så det å gå ut sånn som vi gjør på Corpus Christi prosesjon, det minner oss om vårt kristne kall. Amen.